Days like this I want to drive away. Pack my bags, watch your shadow fade. Hallo alle sammen, da har jeg laget en innkjøpsvideo dere fra da jeg var i Oslo med Iselin, Helene og Silje. Jeg kan sikkert linke bloggen deres under videoen, og ja, det var en utrolig koselig tur. Jeg har lagt ut noen bilder fra turen på bloggen før. Jeg kjøpte egentlig ikke så veldig, utrolig mye. Jeg kjøpte det til sammen med mat og drikke og godter og alt det der, og alt det andre jeg kjøpte, til rundt 900 cirka, og jeg er veldig fornøyd med det jeg kjøpte uansett om jeg ikke kjøpte så mye, så da sparte jeg i hvert fall litt da. Starter vi? Jeg kan starte med produktene jeg kjøpte, og første sted jeg var på var Mac, og da kjøpte jeg en concealer. Så det var en Select Cover Art Concealer i fargen NW20. Sånn der ut. Jeg synes den er utrolig bra. Den dekker fint og enkel å smøre ut, og ja, veldig fornøyd med den. Den kostet rundt 170 cirka. Oppå Lush så kjøpte jeg den her, Lip Scrubben, i Bubblegum. Ja, jeg er ikke så veldig fornøyd med den her, fordi den lukter utrolig utrolig dårlig. Eller, når jeg lukta på den i butikken, lukta den skikkelig godt, fordi da, oi, sånn lukta jeg aldri lukta før, ikke sant? Og så etter jeg har kjøpt den, så skal jeg jo ta den på, ikke sant? For det var jo så gøy i starten. Så lukter jeg på den, og så tar jeg den på leppene, og så smaker den, siden hun som jobber i kassa sa at liksom, og den kan dere bare ta og slikke av, fordi det er laget masse olje, eller forskjellige spiselige oljer, og ja, også veldig mye fargestoffer, ja. Og da slikket jeg den da, ikke sant, så syntes jeg det smakte så godt i starten, bare, åh, den er så glad for at jeg kjøpte den, og så bare smakte jeg på den, og så smakte det skikkelig kvalmende. Så jeg angrer egentlig litt på det. Og det var jo tross en 100-lapp for den, så ja. Lip Book kjøpte jeg Schwartz. Ja, det skal egentlig være sånn knapp. Men ja, jeg klipper den. Den her Schwartzen. Til 109, for den var på salg og hadde kostet 400, så var det 50% på den, og så ble det 199. Og så kjøpte jeg det egentlig lett etter Oslo, agenser og sånn, var jo egentlig noen strikkeagenser, og så ville jeg ha på en måte, jeg ville liksom ikke kjøpe en til 300-400 liksom, så da fant jeg heldigvis en på salg, og det var den her. Fra Big Book også, i størrelse small. Jeg skulle egentlig ha ekstra small, men så skjønte jeg at jeg hadde kjøpt small da. Og den kostet 130 cirka. Og så kjøpte jeg den her toppen. Også fra Big Book. Sånn pyntetopp, veldig, veldig fin med sånne rusjer. Ja, veldig fin å bruke bursdag og sånn. Og den kostet 200 kroner, og ekstra smål. Og i Accessorize, eller noe sånt. Eller det var Big Book da, men det er liksom Accessorize i Big Book. Kjøpte jeg sånt smykketing, og det kostet 150 kroner. Det var alt jeg kjøpte. Kjøpte ikke noe mer, unntatt mat og godteri. Ja, så kjøpte cirka sammen for 700-800 cirka. Så da håper jeg dere likte denne videoen, og så snakkes senere. Ha det!